Norske offentlige bygg bruker for mye energi. Det skal stilles strengere krav til offentlige bygg enn teknisk forskrift. Nyere sykehus har en energibruk på 400-500 kWh per kvadratmeter og er blant de mest energikrevende bygningsmassene i samfunnet. Støttet av Norges forskningsråd leder Norconsult forskningsprosjektet Lavenergi sykehus, hvor målet er 50% redusert energiforbruk i nye sykehusbygg. Det er klart dette her er et veldig ambisiøst mål om å halvere energiforbruk til nye sykehus i Norge. Dette prosjektet er viktig fordi helsebygg representerer 10% av den offentlige bygningsmassen. Denne bygningskategorien bruker det dobbelte av energi i forhold til annen offentlig bygg. Så hvis prosjektet kan bidra til et redusert energiforbruk, så vil det ha en stor miljømessig, men også en stor samfunnsøkonomisk gevinst. I tillegg til de store miljøgevinstene ser vi også et stort økonomisk potensial. Bare på den bygningsmassen vi planlegger de neste 10 år, så ser vi en årskostnadsbesparelse på energibruk på inntil 60 millioner kroner per år. Konstruksjonen av sykehuset er et viktig element for å hindre tap av energi. Effekten av bygningsmessig differensiering, altså i større grad bestemme hvilke zoner av sykehuset som skal ha full fleksibilitet for senere bruk, og hvilke områder som ikke trenger dette, er viktig. I tillegg bør man se på hvor et bygg taper energi. Bedre vinduer med trelagsglass og riktig isolerte karmer reduserer energitap betraktelig. Ved riktig valg av glass i vinduene og utvendig intelligent avskjerming kan man også få utnyttet dagslys på en bedre måte. Det er også viktig å legge vekt på at bygningsskallet blir bygget så tett som mulig, og antall kullebroer reduseres til det minimale, for å redusere flest mulig luftlekkasjer i konstruksjonen. Ja, generelt, både i forskningsprosjektet og i sykehusplanlegging, så har det utviklet seg tre hovedkategorier. Det ene er kanskje den vi klassisk mest kjenner, altså Rikshospitalet og Ahus ute på Lørenskog, som er basert på en glasset gate med bygninger på begge sider. Og så finnes det en back to the 60s variant som mer baserer seg på en base, gjerne med en indre gate i, og høyere høyhusbygninger stående oppå den underliggende basen. Vi håper jo at en del av forskningsprosjektet vil kunne peke på det, om noen av disse typene skiller seg ut fordelsaktig til, når det gjelder energiforbruk. Det gjenstår å se, men det er en av ambisjonene. Et annet element forskningsprosjektet jobber med er hva man kan gjøre med de tekniske installasjonene. På Ringerike sykehus skulle et nytt kjøleanlegg monteres, og man oppdaget at sykehuset ligger på en morene som har en underjordisk innsjø 70 meter ned i grunnen. Dette ga muligheten til å bruke vannet til frikjøling av sykehuset. Temperaturen på dette vannet har 9 grader Celsius. I forskningsprosjektet har Norconsult også engasjert studenter fra Høgskolen i Oslo og Akershus. På Ringerike sykehus så har vi logget temperaturer i turtemperaturen og i returkretsen fra radiatorkursene, og også totalreturen. Og resultatene er her, hvor vi ser de forskjellige temperaturene som funksjon av utetemperatur, fra kaldest til varmest. Forskningsprosjektet ser også på gjenvinning og behovsstyring av ventilasjon. Behovsstyring, spesielt på sykehus, er veldig viktig. Det er veldig mange lokaler som ikke er i bruk. Det vil si, da må man redusere ventilasjonsluftmengden til et minimum, og redusere lysstyrken, eller slå den av. Når det gjelder energibesparelse på sykehus, så er det behovsstyring som er viktig. Her i Miljøhuset GK er det behovsstyring av ventilasjonsluften i hele bygningen. Dette er et eksempel på en aktiv tilluftsventil som regulerer luftmengden etter behov. Behovsstyring er også viktig når det gjelder lysregulering. En pasient som ønsker å hvile har kanskje bare behov for 50-200 lux. Men skal pasienten undersøkes, øker behovet til 1000 lux. Ved å regulere lysmengden kan man optimalisere energiforbruket til lys. I tillegg er det viktig å ha muligheten til å utnytte dagslyset, slik at mengde lys tilpasses behov. Tungt medisinsk utstyr som MR-skannere bruker mye energi.
Det vurderes nå om leverandørene av disse kompliserte maskinene kan redusere oppstartstid og standby-energibruk, benytte seg av dvalefunksjon eller bruke en bedre form for kjøling av systemene enn det som nå brukes. Dette gjelder også maskiner og utstyr som ultralydapparater og CT-skannere. Gjennom forskningsprosjektet har man kommet opp med en del hypoteser på områder hvor en kan spare mye energi. For å kunne dokumentere disse hypotesene lager PhD- og masterstudenter fra Høgskolen i Oslo Akershus en simuleringsmodell av et representativt sykehus. Målet med prosjektet og PhD-en min er å halvere energiforbruk i sykehuset. Vi håper at vi når målet med alle de tiltakene som er listet i vårt prosjekt. I tillegg til behovsstyring av alle tekniske installasjoner, er valg av varme- og kuldetekniske systemløsninger viktige. Sykehus har kjølebehov hele året. Utnyttelse av overskuddsvarme til oppvarming og bygging av optimale systemløsninger med lave returtemperaturer på varmesiden og høye returtemperaturer på kjølesiden kan gi en termisk energireduksjon på 10-20%. Gjennom prosjektet vil dette bli dokumentert gjennom omfattende simuleringer med ulike simuleringsmodeller. Ja, det er klart det er et ambisiøst mål om å halvere energiforbruket til nye sykehus. Jeg er sikker på at vi når dette her, og vi er på god vei med de løsninger som vi kommer frem til.